De har trange fjorder. De har åpne hav. Men hva foregår egentlig der ute? De har trange fjorder. De har åpne hav. Men hva foregår egentlig der ute? Er de etterkommere av vikingene? Eller er de frie, moderne mennesker med vestlige verdier? Er det nordmennene som har lagt grunnsteinen? Eller er det innflytelse fra depresjonstidens England? Kanskje Danmark, som markerer sin suverenitet med betong? Lever færøyværingene i pakt med naturen? Eller er det urbane samene etter trengsel større? Er det tradisjonens vakre bilde som råder? Eller er det modernitetens forfall? De har fortiden. De har nåtiden, et tåkelandskap. Men hvor fører veien hen? Hva med framtiden?